kapittel 36. I det fjerde regjeringsåret til Jojakim, Josias sønn, kongen av Juda, skjedde det at dette ordet kom til Jeremia fra Herren, og det lød slik: «Ta en bokrull, og skriv på den alle de ordene som jeg har talt til deg om Israel, Juda og alle folkeslagene, fra den dagen jeg talte til deg i Josias dager, og helt til denne dag. Det kan være at Judas hus vil høre om all den onde ulykken som jeg har tenkt å føre over dem, så hver av dem kan vende om fra sin onde vei, så jeg kan tilgi deres misgjerning og deres synd.» Da kalte Jeremia på Baruk, Nerias sønn. Baruk skrev ned i en bokrull det Jeremia sa, alle de Herrens ord som han hadde talt til ham. Jeremia befalte Baruk og sa: «Jeg er stengt inne. Jeg kan ikke gå inn i Herrens hus. Derfor skal du gå og lese Herrens ord fra bokrullen som du har skrevet etter det jeg sa. Les det så folket hører i Herrens hus på fastedagen. Du skal også lese det så hele Juda hører, de som kommer fra byene sine. Det kan være at de vil komme med bønn om nåde for Herrens ansikt, og at de vil vende om, hver fra sin onde vei. For stor er den vreden og harmen som Herren har uttalt over dette folket. Baruk, Nerias sønn, gjorde alt slik profeten Jeremia befalte ham. Han leste opp Herrens ord fra boken i Herrens hus. I det femte regjeringsåret til Jojakim, Josias sønn, kongen av Juda, i den niende måneden, skjedde det at de utropte en faste for Herrens ansikt for hele folket i Jerusalem, og for hele folket som kom til Jerusalem fra byene i Juda. I Herrens hus leste Baruk Jeremias ord opp fra boken, i rommet til Gamaria, statsskriveren Sjafans sønn, i den øvre forgården ved inngangen til den nye porten i Herrens hus, mens hele folket hørte. Da Mikaia, sønn av Gemaria, sønn av Sjafan, hørte alle Herrens ord fra boken, gikk han ned til kongens hus, inn i rommet til statsskriveren. Der satt alle lederne, statsskriveren Elishama, Delaya, Shemaias sønn, Elnatan, Akbors sønn, Gemaria, Sjafans sønn, Sitkia, Hananias sønn, og alle de andre lederne. Da kunngjorde Mikaia for dem alle de ordene han hadde hørt da Baruk leste boken mens folket hørte. Derfor sendte alle lederne Jehudi, sønn av Shelemia, sønn av Kushi, til Baruk for å si: «Den bokrullen du leste fra mens folket hørte, skal du ta med i hånden og komme hit.» Baruk, Nerias sønn, tok så bokrullen med i hånden og kom til dem. De sa til ham: «Sett deg nå ned og les opp fra den mens vi hører.» Så leste Baruk den opp mens de hørte. Da de hadde hørt alle ordene, skjedde det at de så engstelig på hverandre, hver mot sin neste, og de sa til Baruk: «Vi skal sannelig fortelle kongen alle disse ordene.» De spurte Baruk og sa: «Fortell oss nå, hvordan skrev du ned alle disse ordene som han sa?» Så svarte Baruk dem: «Med sin munn talte han alle disse ordene for meg, og jeg skrev det ned i boken med blekk.» Da sa lederne til Baruk: «Gå og gjem dere, du og Jeremia. La ingen få vite hvor dere er.» De gikk til kongen, inn i forgården. Men de la bokrullen i forvaring i rommet til statsskriveren Elishama, og de fortalte alle disse ordene mens kongen hørte. Da sendte kongen Jehudi av sted for å hente bokrullen, og han tok den fra rommet til statsskriveren Elishama. Jehudi leste den opp mens kongen hørte, og mens alle lederne hørte.
de som stod ved siden av kongen. Kongen satt i vinterhuset, for det var i den niende måneden. Han hadde en ild brennende i et fyrfat foran seg. Da Jehudi hadde lest tre eller fire spalter, skjedde det at han skar den over med skriverens kniv og kastet den på ilden i fyrfatet. Slik gikk det helt til hele bokrullen var brent opp av ilden i fyrfatet. Likevel ble de ikke forferdet, og de flerret heller ikke klærne sine, hverken kongen eller noen av tjenerne hans som hørte alle disse ordene. Dette skjedde selv om Elnatan, Delaya og Gemaria bønnfalt kongen om ikke å brenne bokrullen. Men han ville ikke høre på dem. Kongen befalte Jerakmeel, kongens sønn, Seraya, Asriels sønn, og Shelemia, Abdeels sønn, å gripe skriveren Baruk og profeten Jeremia. Men Herren skjulte dem. Etter at kongen hadde brent bokrullen der Baruk hadde skrevet ned ordene som Jeremia hadde sagt, kom Herrens ord til Jeremia, og det lød slik: «Ta deg en annen bokrull, og skriv ned alle de ordene som sto på den første bokrullen fra begynnelsen, den bokrullen som Joakim, kongen av Juda, brente opp. Du skal si til Joakim, kongen av Juda, så sier Herren: Du brente opp denne bokrullen og sa: Hvorfor har du skrevet på den at Babylons konge skal komme og ødelegge dette landet, og la både mennesker og dyr bli utryddet herfra? Derfor så sier Herren om Joakim, kongen av Juda: Han skal ikke ha noen som skal sitte på Davids trone, og hans døde kropp skal kastes ut til dagens hete og nattens frost. Jeg skal straffe både ham, hans slekt og hans tjenere for deres misgjerning. Over dem som bor i Jerusalem, og over mennene fra Juda, skal jeg føre hele den onde ulykken som jeg har forkynt over dem. Men de hørte ikke etter. Da tok Jeremia en annen bokrull, og ga den til skriveren Baruk Nerias sønn. I den skrev han ned alle de ordene Jeremia sa, og som sto i den boken som Joakim, kongen av Juda, hadde satt fyr på og brent opp. I tillegg til dem ble det lagt mange lignende ord.